Ja, välkommen folkens till en ny video på kanalen min. Igår var jag i byn i Bergen på Fjordstim. Der det var mye gamle båter og biler og alt. Utrolig digg, så jeg laget en liten video på det på kanalen min. Så håper dere liker, kommenterer og abonnerer. Hei da! Åpnet da han hadde vært i byen for å handle. Og så begynte han å lese på denne flasken opp. Så var akkevitt, linje akkevitt. Så sa han, du har gjerne vært en ekvator, men til Ørland kommer du faen ikke. Da er vi kommet til den offisielle delen av programmet for virkelig å sette i gang denne flotte samlingen. Så da er det en stor ære for meg å ønske velkommen opp på scenen der. Fylkes varaordfører Natalie Olis. Ja. Stille. Ja.
kjøpte vårruller. Jeg vil ha hotdog. Hvor er de da? De er der borte. Bergen Brandkorps historielag, Bergen veteranvognklubb, Fjordabåtene og tide veteranbusser står bak utstyr. Jeg vil også få takke for disse dagene, som også i år vil begeistre, engasjere og lage fest med kulturminner og i kulturminner. Tusen takk for meg. Thank you.
perché molti appena litri non si è messo il suo e il suo braccio. Stilig. Motoren gikk så fint at det lå en kronis, 20 kroner rett opp og ned. Han sto dønn i ro. Det er bra. Så her, ja. Dritfeite gamle busser. Hvor er han da? Det er han som legger stor. Ja.
Se gjengen. Ja, det er koselig. Og disse rundt.